Anvendt statistikk. Vi ser nå på betinget sannsynlighet, og vi tar for oss sannsynlighetstre. Legg merke til at sannsynlighetstre ligger da under betinget sannsynlighet, og det er i forbindelse med betinget sannsynlighet at vi altså da bruker sannsynlighetstre. La oss se litt nærmere på detaljene. Agendaen her er at når vi har et eksperiment E, som er en sekvens av steg, så kan det være hensiktsmessig å bruke et sannsynlighetstre. Et sannsynlighetstre det visualiserer en betinget sannsynlighet, så som jeg nevnte i stad, sannsynlighetstre er altså relevant i forbindelse med betinget sannsynlighet når vi har en sekvens av steg. Og sannsynlighetstre er en måte å finne betinget sannsynlighetstre på i stedet for eller i tillegg til utregninga. Så vi visualiserer betinget sannsynligheter på en god måte med sannsynlighetstre. Så la oss se på sannsynlighetstre og se på et eksempel. Pilene nedenfor, som vi nå snart skal skrive ned, representerer betinget sannsynligheter. Og løvnodene representerer utfallsrom i følgende sannsynlighetstre. Vi ser nå på et myntkast. Og der utfallsrommet der nå er da krone eller mynt. Så vi har da et startpunkt. Der vi da kaster første kast, og da ser vi at pilene representerer betinget sannsynligheter, og i første da er da en halv og en halv, for det er da krone eller mynt, når vi har en balansert mynt, er da bare 50-50. Så det er første kast. Så sannsynligheten for å få krone en halv, og sannsynligheten for å få mynt en halv, så langt er vi sannsynligvis enige. Så tar vi neste. Det er altså kast nummer to. Så vi kaster da en gang til. Så kast nummer to, hvis vi da fikk krone i første, så kan vi da ha en ny tosplitt. Den neste blir da en krone, og den andre blir en mynt. Og atter en gang. Pilene representerer sannsynligheter. Det betyr at den sannsynligheten her er en halv, og sannsynligheten her er en halv. Og hvis vi da tar og ser at en halv ganger en halv, det blir da en fjerdedel. Så vi da bare følger ruta, om du vil, og får en fjerdedel her nå. Eller sagt på en annen måte, hvis vi bare gjør det sånn som dette, der var en halv, og der var en halv. Så løvnodene sånn som dette der, det gir da, multipliserer den, gir da en halv. Og den gir en halv der nå. Så tar vi tredje kastet. Jo, det tredje kastet tar den bare i blå, slik at det får skille seg litt ut. Gitt at vi da fikk krone i både første og andre kast, slik at vi er her nå, så får vi da igjen en tosplitt, en halv der og en halv der. Slik at da får vi i dette tilfellet en halv derifra, og en halv derifra, og en halv derifra, som da til sammen gir en åttendedel. Så for å komme hit, nå bare tar jeg bort den, for det ble så mye skrift her, for å da komme hit nå, så ser vi at vi må gå da den veien der, og den veien der, og den veien der. Og hver løvnode blir en halv, hver pil mener blir en halv da, og en halv, og det blir tre sånne steg, på tredje kastet, derfor så blir det her en åttendedel, som er det samme som en halv i tredje. Og tilsvarende for de andre. Og da ser du her at vi har da visualisert de betingede sannsynlighetene i dette tilfellet med et myntkast. La oss ta atter et eksempel, og denne gangen hentet fra økonomiens verden. Vi ser på en amerikaner som investerer i fond. Og vi antar følgende, nemlig at sannsynligheten for at amerikaneren investerer i Nasdaq-børsen er 75%, og her har vi Nasdaq-børsen. Sannsynlighet for å investere i Nyse-børsen er 25%, så her har vi Nyse-børsen. Og da ser vi at de summeres opp til 100%, for da har vi en tosplitt her nå. Vi antar også at 75% av Nasdaq-aksjene blir da, så blir 80% av dem investert i teknologi. Så ser vi her at 25% av nye aksjene, så blir 40% investert i teknologi.
Det er da de to tingene som er oppgitt i dette eksempelet. Og da kan vi begynne å spørre spørsmål. Hva er sannsynligheten for at amerikaneren gjør investeringen i teknologi? Da ser vi at vi kan sette opp et sannsynlighetstre. Fordi at vi ser at vi har fått oppgitt veldig mange betinga sannsynligheter. Og da kan vi se hvordan vi skal visualisere det. Først ser du at vi starter liksom med at det var en amerikaner. Det er på en måte startpunktet. Sånn som det var i stad. Og så husker vi at vi han bestemte seg for å ha 75% går til Nasdaq, og 25 går til Nysted. Så den første da blir 75% til Nasdaq, og 25 til Nysted. Så da har vi den første to-splitten. Og så ble det også oppgitt følgende, der vi nå må overføre fra tekst til matematikk. Nemlig, gitt at vi er på Nasdaq, så av Nasdaq-aksjene, så var det 80% som ble da investert i teknologi. Så hvis vi går da til teknologi, så blir det da den 0,8 her nå, som representerer den pila der. Mens da de resterende, altså 20% går da blir investert til andre bedrifter enn teknologibedrifter. Og tilsvarende så står det her at av Nysø-aksjene, så vil 40% bli investert av Nysø-aksjene i teknologi. Så det betyr at den pila der representerer da 0,4. Og resten, altså da 0,6, går over da å investere i andre bedrifter enn teknologibedrifter. Da ser vi følgende ting. Hvis vi da skal svare på spørsmålet, hva er sannsynligheten for at amerikaneren gjør investeringen i teknologi? Da ser vi at det er denne sannsynligheten vi da skal finne. Med andre ord, teknologi investeres der og der. Så det er to måter å få det på. Den ene måten er da å gå den veien her, via Nasdaq og teknologi. Og da ser vi at det er 75 ganger 80, altså 75 multiplisert med 80, så det er den ene veien. Den andre veien, og da må vi ha pluss, for det er to måter å gjøre det på. Den andre veien er å gå den veien via Nysted og teknologi, så ser vi at da er det 25 ganger 40. Og når vi summerer dem, så får vi da 70 til sammen. Så det betyr at siden vi har to måter å gjøre det på, så ser vi at det er, vi legger dem sammen, mens internt, for å komme fram hit nå, så har vi da multiplikasjon. For dette her, for å komme hit nå, så kan vi si at vi skal ha da valgt Nasdaq og samtidig teknologi. Så da blir det gange, for og kan vi assosiere dem som pluss. Mens vi har her, skal vi da ha Nysted og samtidig teknologi, og blir da multiplikasjon. Så det her er på en måte da og samtidig. Multiplikasjon, og det her er da, så to her, altså da og samtidig. Så, hvorfor har vi da pluss på den andre? La meg bare ta og viske vekk denne her, og så se litt på den der. Jo, for dette er to måter. Vi kan enten bruke, vi kan enten få til aksjer i teknologi via Nasdaq, så det er enten via Nasdaq, eller via Nysted. Så det er to muligheter der nå. Og når det er enten eller, det kan vi da assosiere med pluss. Så de to mulighetene, Nasdaq og Nysted, er assosiert med pluss, for det er enten Nasdaq eller Nysted. Mens hvis vi da er på en av greinene, for eksempel da Nasdaq-greina, og internt for å ende opp her, når vi er på Nasdaq-greina, så er det Nasdaq og samtidig teknologi, da er det gange der internt. Og da ser vi at det er 70% vi får da som svaret. Før vi går videre, bare en liten tolkning. Hva betyr 0,70? Jo, det er 70% sannsynlighet for at amerikaneren gjør investeringer i teknologi. Så la oss da bare ta en oppsummering på det her med sannsynlighetstrær. Og vi ser at det her er da betinget sannsynlighet. Betinget sannsynlighet. Og da ser vi at vi har et startpunkt, og da ser vi at vi går da enten til P av B, eller det motsatte til P av B.
Og da ser vi at internt her så må det være 100%, da, hvis den her er for eksempel da 0,8, sånn som vi hadde i sted, eller var 0,75, tror jeg da, og den her da var 0,25 i det eksempelet i sted, så ser vi at den pluss den må være 100%. Så hver grein må være 100% summeres opp. Så 0,75 pluss 0,25 er 100. Og da ser vi, gitt at vi er på B, da er vi allerede kommet hit at vi er på B her nå, og da blir overgangen gitt at vi er på B, hva er da sannsynligheten for A? Jo, det da blir da A og B. Men gitt at vi er på B, hva har vi da B nått? For eksempel mynt og krone, som vi så på i sted. Jo, da har det blitt dette. Så vi ser at det er en sammenheng mellom betinget sannsynlighet og sannsynlighetsdel. Og sannsynlighetstre, der sannsynlighetstre er på en måte en visualisering av de betingede sannsynlighetene. Så vi kan da enten i tillegg til, eller i stedet for, bruke sannsynlighetstre i stedet for utregning, eller kanskje aller best, vi gjør utregninger, og så ser vi også at det stemmer med sannsynlighetstreet, eller omvendt. Så ser vi at når vi har et eksperiment med sekvens av steg, for eksempel kaste mynt, sånn som vi så på, en mynt, andre, første kast, andre kast, tredje kast, altså en sekvens, eller at vi hadde, først gjør vi investeringer i Nasdaq eller Nyse, og så den nye splitt der i teknologi, altså en sekvens, så ser vi at da er det hensiktsmessig å bruke sannsynlighetstre. Vi ser også sannsynlighetstre er altså en visualisering av betinget sannsynlighet, så det har noe med betinget sannsynlighet å gjøre. Og det er altså en måte å finne betinget sannsynlighet i stedet for, eller i tillegg til utregninger.